Jørgen Isnes, hjertelig velkommen til Strømsgodset. Tusen hjertelig takk. Dette er stort. Og er kontrakt underskrevet, pressekonferanse gjennomført og en haug av medieintervjuer gjennomført. Hvordan føles det å sitte her? Euforisk jo et begrep som blir brukt litt i fotballen. Det kjennes litt sånn inni meg nå. Det bruser litt i blodet, det har jeg nevnt flere ganger i dag. Jeg føler at jeg på riktig sted. Jeg føler det riktig timing, og det riktig klubb også, så det, jeg stolt, og jeg også ydmyk. Det en stor greie for meg. Hva det som gjør Strømsgodset til riktig klubb? Jeg tror det har litt med historie å gjøre, måten jeg har fulgt med på fotballen på. Jeg husker tidlig 90-tallet med cupfinale, Odd Johnsen mot Rosenborg. Jeg husker Ronny Deila-tiden. Jeg har sett den euforiske stemningen som kan oppstå i Drammen hvis det går bra, hvis man får flyt. Spør du meg, så burde du ha den hele tiden. Og det er opp til oss å kunne skape det. Så jeg tror det kler en Groruddøl som meg. Jeg er jo entusiastisk, jeg engasjert. Jeg liker at det skjer litt ting rundt meg, så jeg tror det en veldig god match. Det høres ut som en god match mellom Jørgen Isnes og Drammen og Strømsgodset. Helt klart. Helt klart. Og det litt rart å tenke på, for Strømsgodset har alltid hatt en appell til meg, uansett når det har vært, om det har vært på et nachspiel eller vorspiel, eller om det har vært det å se en fotballkamp på TV. Så kan det hende at jeg har valgt Godsekampen, og det tror jeg har litt med den appellen Godset har til Drammen, men også til norsk fotball. Og det jo der vi må tilbake, tenker jeg, selv om man har sett den sånn, litt sånn gradvis og trinnvis. Hva var det umiddelbare du tenkte da klubben tok kontakt? Hvor den prosessen, og hvordan føltes det? Good vibes var det vel det jeg kjente på. Og når jeg gikk ut av møte med Jostein og Magne, så var det også good vibes, og det fikk KFM vite tidlig. Og KFM har vært medgjørlig hele tiden og hatt et ønske om at jeg skulle kunne ta et nytt steg på et eller annet tidspunkt. Koffa godt forberedt på at dette kunne skje, og så viser Koffa også igjen at de står for noe kanskje ikke alle i norsk fotball gjør. De holder ord, gentleman's agreement, på at sånne ting her kunne gå igjennom. Så veldig fine forhandlinger både med Strømsgodset, KFM og Mike Kjøle og Morten Vivestad som har hjulpet meg i den prosessen her da. Vært i KFM, som du nevner, en liten haug av år nå, for de som ikke kjenner deg så godt, kanskje. Hvordan er du som trener? Hvordan har du satt ditt avtrykk på KFM? Hva kommer du med hit? Først og fremst så er jeg en positiv fyr. Jeg er relasjonssterk. Jeg ønsker å bygge relasjoner tidlig, for jeg vet hvor viktig det er for å kunne skape noe sammen. Man snakker om fellesskap og samhold her. For meg så er det viktig å bli kjent med spillergruppe, organisasjon, administrasjon, fans, sponsorer. At vi spiller på lag sammen stort sett hele tiden. Så det er lederegenskapene mine. Jeg er engasjert, jeg er entusiastisk, kanskje noen ganger litt vel mye, både på trening og i kamp. Men det har jeg på en følelse av kan smitte over på omgivelsene. Så sånn sett også en veldig god match, tror jeg. Sånn spillestilsmessig passer også godt som er fint, sånn man ønsker å fremstå på. Det er effektiv, offensiv fotball. Og så er det jo sånn i fotballen i dag at du må være noe pragmatisk hvis du ønsker å vinne nok fotballkamper. Så jeg har sagt hele tiden, klarer du å kjenne igjen spillestilen i 70-80% av kampene, så er det veldig positivt. Og så får de 20-30 siste sørge for at du faktisk vinner de vanskelige bortekampene eller de vanskelige hjemmematchene. Men her på Marienlyst så vet jeg at det er kjent at det skal være et fort. Og det var faktisk Ekeberg også på et eller annet tidspunkt. Så i fjor hadde vi bedre bortestatistikk enn hjemmestatistikk. Så jeg kommer jo til å ta med mye av det vi har gjort i KFM, det jeg har gjort. Men samtidig så må jeg ta et sånn dypdykk inn i spillerstall og se hvordan vi skal løse det på sånn tallkombinasjonsmessig. Men det vil være kjente trekk som går igjen. Akkurat nå så
så ser jeg for meg at det blir zoneforsvar. Det akkurat nå så ser det ut som en firebekslinje, om det 4-2-3-1 eller 4-3-3, utifra det jeg har sett I hvert fall. Men ting kan endre seg, og det jo sånn de beste trenere gjør, de endrer seg underveis og dynamisk, og det har jeg også innunder stilen min. Det jo noe du har gjort I KF også, skiftet litt stil og formasjoner. Helt riktig. Spilt zoneforsvar hele tiden, men 4-2-3-1 spilte jeg, 4-3-3, men bytter ikke fra kamp til kamp. Men har gjort endringer I tyngre perioder. Jeg har hatt tunge perioder I KF også, kanskje ikke alle som tror det. Men, og da kan det være lurt å switche til noe som både tydeligere og kanskje litt enklere å forstå. Og så har vi også avsluttet I 3-4-3 da. Men for meg så dreier det seg å se igjen prinsippene I måten du ønsker å se fotball på. Det mange som har sett oss I 3-4-3 og I 4-2-3-1 og ser igjen veldig mye av det samme likevel. Så det har jo vært gledelig. Og så har vi god tid på det her. Det jo lenge til Åråsen 10. april. Ja, litt for lenge, spør du meg. Jeg skulle gjerne starte I februar-mars, ja. Men det godt med tid, og det god tid til å bli kjent med folk. God tid til å se spillere in action. En ting å se dem I kamp, en annen ting å se dem I treningshverdag. Men en tredje ting å kunne faktisk sitte, sette seg ned og prate med spillerne også, om hvordan det har vært. Hvilken motivasjon de har for å spille I Strømsk og så videre. Fordi vi må ønske å ha spillere som klassiske blø for drakta, men vi må ha en kjernegruppe som elsker å spille for godset, som ønsker å bli her over flere år. Og så får det selvfølgelig også være noen salgsobjekter som skal ut I det store og blide utland. Du var jo tidlig, og et ganske klart førstevalg har jo både Magne og Jostein nevnt her, men også blant supporterne, som tidlig pekte deg og har mas nå I noen dager. Hvor mye har du merket til det? En del sosiale medier, både Twitter og Facebook, til og med litt meldinger. Så det har jeg kjent på. Jeg synes det har vært litt rart. Skulle nesten tro jeg hadde drivet med en sånn kampanje I Drammen. Men også gledelig, da, for det et godt tegn på at du har gjort noe riktig og fremstått på en veldig fin måte. Det kommer nok hjemmefra fra min mor og far, så de kan klappe seg selv på skulderen. Men jeg tror jeg en veldig ålreit fyr som klarer å knytte bånd ganske tidlig. Men jeg setter ganske store krav også og kan ha mine perioder hvor det smeller litt. Så det kanskje det folk kanskje ikke tror om meg, men jeg har det I meg. Jeg kan bli litt svart I øya innimellom, som oppleves som både ekte og ærlig. Da. Så det vel noe av det kanskje Godse-fansen har sett, så det skal de også få se. Vi gleder oss. Velkommen til Strømsgods, Jørgen. Takk for det, jeg gleder meg veldig.